Hei, og velkommen hit til Målstova på Nasjonalbiblioteket i Oslo. Og velkommen til det andre arrangementet i en rekke som vi her på Nasjonalbiblioteket arrangerer sammen med prosjektet Strafferettens fortellinger ved Universitetet i Bergen. En serie med samtaler om historiske straffesaker som dominerte og preget samfunnsdebatten i sin tid. Forrige gang snakket vi om falske tilståelser. Og i dag så er turen kommet til at vi skal snakke om den kvinnelige forbryteren, og kanskje hvordan blikket på den kvinnelige forbryteren har endret seg gjennom tidene. Og med oss her på scenen i dag så har vi advokat Frode Sulland, og kriminolog Maj-Len Skilbrei, og forfatter Aina Basso. Og samtaleleder i dag er litteraturviter Line Normann Hjort. Hun er med oss fra Danmark på skjerm her. Hun er knyttet til prosjektet Strafferettens fortellinger i Bergen, og vil da lede samtalen, så da gir jeg ordet til deg, Line. Vær så god. Og vær så god til dere. Ja, kvinnen har solid historisk forankring i rollen som forbryter. Tidens største kvinnelige forbryter er kanskje Eva. Straffelovgivningen i Edens hage var gjaldt som skjedde bare ett straffebud. Man skulle ikke spise av kunnskapens tre. Overtredelse av dette ville medføre dødsstraff, og dette hadde Gud uttrykkelig gjort Adam og Eva oppmerksom på. Men Eva, hun spiste likevel av kunnskapens tre. Og som Berit Reiss-Andersen pekte på i sin tale til straffelovens 100-årsjubileum, da hun som den eneste kvinnen var invitert til å si noen ord, så kan Evas forbrytelse kanskje anses som særlig grov, fordi hun involverte Adam i et slags medvirkeransvar. Men selv om kvinnens stilling som forbryter har dype røtter, så har hun vært langt mer beskjeden i forbryterrollen enn mannen. Det er uten tvil en tendens til at hun er beskjeden og mindre synlig i denne rollen. Det kan derfor virke åpenbart at kvinnens sosiale forhold opp gjennom tiden har lagt en demper på hennes kriminelle aktivitet. Hennes begrensninger i samfunnslivet har kanskje pasifisert hennes rolle som forbryter. For hvordan egentlig begå forbrytelser i sjøfartsforhold når det ikke finnes noen kvinnelige skipsførere? Eller hvordan begå formueforbrytelser når du ikke har noen råderett over egen formue? Eller kanskje er det snarere slik at kvinnen har skjult sine ugjerninger bak mannens mer framtredende posisjon? Kanskje er hun historisk sett underrepresentert fordi oppdagelsesrisikoen har vært liten? Uansett er det i hvert fall slik at kriminalsaker som involverer kvinnelige forbrytere ofte blir sensasjonsstoff i mediene. Offentligheten lar seg fascinere og begynner gjerne å spekulere. Hun må være ond og gal, opptatt av hevn eller penger, eller blott kanskje offer for undertrykkende strukturer eller kanskje kriminelle gjenger. Er det slik at drap som er begått av kvinner er annerledes enn andre drap? Mindre spontane og voldelige, og mer planlagte og listige. Det er muligens en dristig uttalelse, men ifølge forskningen så er den ikke helt på viddene, selv om jeg skal være forsiktig med å karakterisere hvordan kvinner begår alvorlige forbrytelser. Men det er ikke det mindre et av spørsmålene som vi skal drøfte her i dag. Altså, er det mulig å snakke om disse felles trekk ved de alvorlige forbrytelsene som kvinner blir funnet skyldig i? Og hvis ja, hva kan i så fall det skyldes? Og kan forbrytelsene fortelle oss noe om kvinnens rolle og posisjon opp gjennom historien? For ikke å snakke om, skal vi også komme inn på i dag hvilke kulturelle fortellinger som kvinnen og hennes forbrytelser gjerne blir forstått i lyset av. Men vi skal starte denne samtalen et konkret sted med en historisk rettsak. Og med det konkrete panelet jeg har med meg på Nasjonalbiblioteket i dag. Det er, som Eline var inne på, forsvarsadvokaten Frode Sulland, som er en av våre mest profilerte
advokater med lang fartstid i forsvareryrket, og som også har erfaring med å forsvare kvinner, og kanskje vet litt om hvordan møtet med offentligheten og rettsapparatet og behandlingen i rettsapparatet som kvinner får. Og så har vi Mai Lenn Skilbrei, professor på Institutt for kriminologi og rettssosiologi, som er en sentral bidragsyter innenfor kjønnsforskning i Norge. Hun har tidligere vært leder for Kvinnforsk, og leder nå et tverrfaglig forskningsprosjekt på Universitetet i Oslo, som heter Evidently Rape, og som handler om vurderingen av rettsmedisinske og tekniske bevis i voldtektssaker. Og sist, men ikke minst, historiker og forfatter Aina Basso, som er forfatter av både sakprosabøker og romaner, og som ofte tar utgangspunkt i historiske hendelser og historisk materiale, blant annet din da siste roman Ungen, som er inspirert av den såkalte pleiemødresaken, eller englemakersaken, som den også er kalt, fra 1900. Og derfor så tenker jeg at jeg vil starte med å spørre deg, Aina, om du kan fortelle litt om denne saken, og hvorfor du ble interessert i den. Ja, jeg jobbet i Oslo Byarkiv for noen år siden, og skulle da skrive en artikkel til tidsskriftet der av Tobias om fattigdom i Oslo eller Kristiania før og nå. Så skal jeg prøve å finne vinkling på dette her med fattigdom, så kom jeg over ordet englemakerske i en artikkel av Johanne Bergqvist, som jobber der, og ante ikke hva det var, hadde ikke hørt om det før, og begynte å spørre henne om hun visste noe mer om dette her med englemakerske, og hvordan jeg kunne finne ut mer om det. Og det hun sa, det var da at det var jo en betegnelse på kvinner, da, eller på kvinner som gjorde små barn om til engler, altså barnemordere. Og jeg begynte å skulle prøve å finne ut mer om denne her saken for å skrive en artikkel om det. Og måtte lete ganske mye. Akkurat da så det var ingen som klarte å finne rettsmateriale i Statsarkivet i Oslo. Så jeg fant bare dommen, og så begynte jeg her på Nasjonalbiblioteket å se på sånne mikrofilmruller fra aviser fra 1901 høsten, da saken, liksom, jeg visste at saken ble ført for retten. Og det var jo da 6 kvinner som var tiltalt for barnedrap, eller for medvirkning til barnedrap. Det var til sammen 22 barn, de fleste under 1 år, som døde i løpet av 1 år, fra høsten 1899 til høsten 1900. Og det var 3 kvinner som på en måte var hovedtiltalte i saken, som da hadde tatt til seg disse her barna og pleia dem, og så var det noen som hadde hjulpet dem i litt større eller mindre grad. Det var en jordmor som hadde forsynt Anna Johansen, da, som var en av dem, med en del av barna. Så var det 2 kvinner som hadde hjelpt til, den ene med å kvitte seg med et barnelik i Gaustad elva, og den andre med å pleie barna, og hjelpe til med å pleie barna, da. Men disse her 3 hovedpersonene, Pauline Olsen, Anna Johansen og Martha Kristine Andresen, de ble jo da tiltalt for mord, og ble da dømt, bortsett fra Pauline da, som døde før dommen falt i saken. Men hun var den eneste som hadde tilstått og hadde drept et av barna, mens de andre 2, altså Martha, Kristine og Anna, de nekta for at de hadde drept deg med vilje. Mm. Kan du kanskje kort også bare forklare dette med englemakerske? Ja, altså at de gjorde små barn om til engler, da. Det var jo rett og slett det som lå i begrepet. Og når jeg har søkt i avisarkivet til Nasjonalbiblioteket, så har jeg funnet den betegnelsen fra tidligste liksom, avisartikkelen der det blir nevnt, er fra 1860-tallet. Så det var tydeligvis sånne englemakerske rundt omkring i Europa og i Sverige, og også da i Norge. Men denne her saken i Norge ble jo veldig stor, for det var jo 22 barn da, det var snakk om, som hadde dødd under veldig mystiske omstendigheter. Kan du gi et kort lite riss også av den historiske konteksten som dette skjedde
i? Ja, i 1899 så var det et veldig stort krakk i Kristiania. Det hadde vært en boligboom, ikke sant, boligmarkedet. Folk har investert i leiegårder, det hadde vært stor tilflytning til byen. Men så kom da dette her krakket, banker gikk konkurs, veldig mange spekulanter gikk konkurs, og det ble stående igjen sånne halvferdige bygg, og bare som sånne slags sånne sår i bybildet. Og veldig mange mistet jobben. Det ble masse arbeidsledighet, stor fattigdom, det var veldig mange heimløse som samlet seg i byen og prøvde å finne en plass å være. Og det begynte da sommeren i 1899. Og da disse her kvinnene da begynte å ta til seg barn i oktober 1899, så vet jo ikke jeg noe om det var direkte på grunn av det krakket, men han kan jo på en måte kanskje tenke seg at det med fattigdom spilte en viktig rolle. For det de forklarte var i hvert fall at de hadde tatt til seg disse her barna fordi det var penger å tjene på det. Og det var ganske mye penger å tjene på det. De fikk 150-200 kroner per barn. Og det skulle jo da på en måte forsørge barnet helt til det var, kunne forsørge seg selv, sant? Gå ut i tjeneste kanskje i 14-15 års alderen eller noe sånt. Men på den tiden så var det jo 130 kroner var jo en vanlig årslønn for en tjenestejente i byen. Og de fikk da 150 kanskje kroner eller 200 kroner per barn, tok til seg mange barn samtidig, og så døde disse her barna veldig fort. Så de fant ut at det lønte seg å ta denne her engangsbetalingen i stedet for å få betalt per måned, som også var en mulighet da. Så de tjente nok en del på dette her i en tid der det var veldig vanskelig å få arbeid, og det er veldig mange sleit, og det var lange køer utenfor de gratis matutdelingene, og nøden var veldig stor i Kristiania. Og kort før jeg gjerne vil ha Aina og Frode til å komme inn i samtalen, så kan jeg tenke meg at du også fortalte litt om hva slags, altså hvordan døde disse barna, altså hva slags type forbrytelse ble de, ja, forsømt, fikk de ikke noe mat, ble de aktivt drept, altså hvordan? Ja, hvordan det foregikk. Den eneste som tilstod et drap, det var jo da Pauline Olsen, som innrømte at hun hadde druknet et av barna i en vaskebalje, etter at hun hadde gitt naftalin, men så hadde ikke naftalin fungert, så derfor så hadde hun druknet barnet. Og det hadde hennes datter på da 12-13 år, hun hadde da bevittnet dette her, og sett at mora hadde gjort det. Og først så prøvde Pauline å skylde på Anna, å drage med seg Anna da, Anna Johansen, og si at hun var medskyldig. Men det stemte ikke, så hun gikk vekk fra det senere. Men hun fortalte, eller påstod, at grunnen til at hun hadde gjort det var at dette her barnet var så vanskjøtt når det kom til henne fra Anna, at hun på en måte ville begå et slags barmhjertighetsdrap. Det var hudløst og sårt, for det ikke hadde fått ordentlig stell, og det var avmagret. Og mange av disse her barna, når de, det var ikke så mange av barna like som var i god nok stand til å kunne obduseres når rettssaker, altså når de skulle begynne å forberede rettssaker. Men de obduserte 4 barnelik. 3 av dem var kommet for langt i forrottelsesprosessen til at de kunne si noe sikkert om hva som var dødsårsaker, men de kunne ikke se noe tegn på ytre vold. Men et av barna, som de hadde da funnet hjemme hos Anna Johansen når hun ble arrestert, det hadde da tegn på kvelningsdød, det hadde lungeødem og døde blod på tunga. Og ellers så fortalte disse her kvinner at de hadde gitt barna konjak, naftalin, bayersk øl og kaffe i melka. 2 av kvinnene hadde gitt barna skummet melk, som ble regnet som vannskjøtsel, for det var ikke nok næring i det. Men Anna Johansen hadde da gitt deg nysilt, ordentlig feitmelk da. De var veldig avmagret, de som overlevde, som mødrene fikk tilbake. Og så hadde de da i tillegg lagt pute på dem, for å få dem til å slutte å skrike, for de skulle skjule at de hadde pleiebarn. Og kanskje hadde da en del av disse her barna som var svaklige og syke fra før, kanskje hadde dette her da fremskyndet døden da. Eller kanskje hadde de blitt kvelt under putene. Og Martha Kristin Andresen, så var den yngste av dem, som var 24 år, mens de andre var rundt 35 år. Det er 2 andre, også Pauline og Anna. Hun hadde da puttet gamasje i munnen på barna for å få dem til å slutte å skrike. Så det var på en måte, de innrømte vannskjøtsel, men de innrømte ikke drap, bortsett fra da Pauline Olsen, som innrømte at hun hadde druknet de ene barna. Tenker Mylène, som vitenskapelig
forsker, gir det mening for deg å snakke om for eksempel kvinnelige forbrytere, altså tema på denne samtalen i dag? Da. Hva tenker du om det Aina forteller om denne saken fra 1900? Til det siste først, så har jeg jo lest litt av det Aina har skrevet om den saken. Og det som er interessant er jo både, det er jo det å drepe barn er selvfølgelig noe som vekker veldig sterke reaksjoner, men jeg bedt meg også merke i at det å ta til seg barn av instrumentelle økonomiske grunner også ble litt mistenkeliggjort. At de også var nødt til å si at de var glad i barn, og at de hadde tatt til seg pleiebarn, fordi de var glad i, at det var liksom en omsorgsrolle. Så det sier oss jo også noe om den tidens syn på hva kvinner var i stand til, og hvordan kvinner burde tenke. Mm. Også når de allerede da var anklaget for så alvorlig lovbrudd. Mm. Og det er jo noe av det som gjør det interessant å undersøke betydningen av kjønn da, når vi forsker på kriminalitet, altså om det er, både om det er. Vi vet jo godt at det er store forskjeller i den registrerte kriminaliteten blant menn og kvinner. Det ser vi over hele verden, og vi ser at det holder stand til tross for at kvinner og menn sine liv er mye mer like hverandre på andre samfunnsområder i dag enn for 20-30 år siden, men så holder denne kjønnsforskjellen stand. Så det gjør det jo interessant å undersøke hva det er med kvinneligheten og hva det er med mannligheten som påvirker dette bildet. Og så er det, og så kan vi jo tenke oss at det er fellestrekk i hvordan kvinner blir forstått av omverdenen og blir møtt i rettsapparatet, som også gjør det viktig å på en måte beholde et kjønnsperspektiv og se spesielt på hvordan kvinnelige lovbrytere, både hvordan de, om de begår spesielle typer lovbrudd, om de blir behandlet på spesielle typer måter, om de blir snakket om på andre måter enn mannlige lovbrytere. Så det er en vedvarende forskjell, kjønnsforskjell i kriminalitetsbildet, som gjør det interessant å beholde et blikk da, for kjønn. Mm. Mm. Og det gjør det jo naturlig å gi ordet videre til deg, Frode, som har erfaring med nettopp kvinners møte med rettsapparatet. Nå nevnte jo Mai-Len nettopp dette med at behandlingen av dem der og blikket på dem der er annerledes, eller kan være annerledes enn det menn blir møtt med. Er det din erfaring også? Ja, det er jo helt påtagelig at alt fra, hvis man på en måte legger til grunn at de begår mindre kriminalitet og delvis annerledes kriminalitet, og går videre til at når de først gjør noe, så blir de også, er det også store forskjeller. Jeg opplever vel at både terskelen for at man mistenker noen kvinner for å ha gjort noe galt, er høyere enn i forhold til menn. Jeg registrerer at etterforskningen kan arte seg forskjellig, typisk bruken av varetekt for eksempel. Man er snillere med kvinner, en forholdsmessighetsvurdering av om de skal bli sittende inne, da tenker man at ja, men de har jo åpenbart omsorgsoppgaver som blir sviktet hvis de blir sittende i varetekt. De blir håndtert med en annen hensynsfullhet. Og går man videre da til at man kommer for domstolene, så er det andre forestillinger, andre forventninger om både hva man kan tenke seg at de har gjort, og hvordan man møter deres forklaringer og fortellinger om det de hevder å ha gjort. Og dette forfølger hele veien også til situasjonen etter at det har kommet en dom, så er det en ganske vesentlig forskjell på behandling av kvinnelige og mannlige innsatte i den norske kriminalomsorgen. Og da er det ofte snudd, det vil si at tilbudet til kvinner er ofte mye dårligere enn til menn. Så her er det forskjeller på mange vis, men ikke alltid like lett å få øye på årsaken til de forskjellene. Opplever du at dette har vært konstant i den tiden du har operert som forsvarsadvokat? Ja, et stykke på vei i hvert fall. Jeg synes nok at
det har vært en innenfor noen segmenter av kvinnelige kriminelle, så har det vært en utvikling hvor de i større grad behandles som menn. Altså, hvis man tar for eksempel trygdebedragerier, som jo har en større andel av kvinner enn det kvinner ellers står for når det gjelder kriminalitet, så kan de bli ganske hårdhendt håndtert. De blir ikke trodd på at de ikke forsto meldekortene, de blir ikke trodd på at de hadde en annen oppfatning og en annen historie å komme med. Slik at innenfor noen områder så kan deres at de blir i større grad likebehandlet med menn. Men ellers så synes jeg nok at mye av dette har hatt fellestrekk hele veien. Hvilken kriminalitet de begår har vel endret seg litt. Jeg tror vel at et trekk som man ofte ikke registrerer så mye, jeg vet ikke hvordan forskningen vil svare på det, er jo at kvinner etter min erfaring ofte er de som på en måte fasiliterer menns kriminalitet, altså at de er litt i bakgrunnen. Vi har jo nå mye diskusjon om fremmedkrigere og hvordan kvinner vasker tøy og lager mat. Man har hatt mange narkotikasaker opp igjennom hvor kvinner har hjulpet til, men ikke har stått i front. Og man har også innenfor sedelighetskriminalitet og dette med overgrep mot barn, kvinner som legger til rette, mens det er mennene som blir ansett som hovedmenn. Og det synes jeg nok kanskje har vært en utvikling da, hvor deres rolle i den sammenheng er blitt mer jeg ser den tydeligere da, enn det var mulig å kanskje få øye på den tidligere, om den var der. Der er det en viss utvikling i min egen lille erfaring da, som ikke er veldig forskningsbasert, men som er mangeårig, kan man si. Ja, hva, Mailen, hva tenker du om det? Ja, jeg også synes også det er veldig interessant hvordan kvinner ofte dømmes til i mildere saker, og at de dømmes i større saker med både menn og kvinner som tiltalte for de mildeste forholdene, for medvirkning til rettelegging. I en del saker så tenker jeg det også, jeg har ofte tenkt at det også handler om hvordan vi fortolker menns og kvinners handlinger. Jeg holder for eksempel øye med hvordan prostitusjon og menneskehandels saker blir etterført, og ser at kvinner, og dette gjelder, det ser vi fra forskning også fra andre land, altså at kvinner i menneskehandels saker lett forstås som mellomledd og bare utførere, og at de handler kun på tors bare fordi de selv er under tvang, eller er, at det anlegges en annen fortolkning på kvinners kriminalitet enn på menns kriminalitet. At vi har kanskje, sitter kanskje litt lengre inne og tenker på dem som pådrivere og aktive i å begå lovbrudd. Så derfor blir det jo spesielt interessant i saker hvor kvinner får bli beskrevet som de manipulerende og de som leder an og som er hjernen bak lovbrudd. Det danner på en måte unntakene, og da blir jo det ekstra sensasjonelt. Og som forsvarer så er jo dette noe som er et viktig bakteppe å kjenne til, fordi det gir et spillerom. Fordi det er lett å kunne tegne inn kvinnens posisjon i dette scenariet, at man opplever ganske ofte å kunne få gehør nettopp for å plassere deres rolle i periferien, selv om man kan ane at, hva er det man sier, det står en kvinne bak enhver mann, altså at de ofte kan ha en påvirker og en administrativ eller en mye mer sentral rolle. For oss som forsvarer er det lett å servere til retten at de er nå bare et slags offer. Man kan lage dem til offre inn i den kriminaliteten som de selv anklages for. Og der er vi inne på et interessant tema her. Jeg vil begynne med å høre deg, Aina. Altså, disse kvinnene i pleiemødresaken fra 1900, ble de også forstått av offentligheten da? Nå sier du at det var mye skriverier i mediene. Ble de
Hvordan ble de oppfattet av offentligheten? Ble de betraktet som offer av, på en eller annen måte, sin, de er jo tett forbundet med kvinnerollen, kan man si? Ikke så vidt jeg kunne se utifra de sakene jeg har lest, altså. Der er det heller sånn at det er på en måte det sensasjonelle i det at kvinner kan faktisk gjøre noe så grusomt, og Anna Johansen ble jo da betegnet som jernbak, som den som på en måte hadde planlagt alt sammen og på en måte styrt de andre. Og det ble, det førte til stor offentlig forargelse, rett og slett denne saken. Det førte også til en lovendring av tilsynet med private pleieheima, for dette var jo privat bortsettelse av barn som var på en måte vekke fra offentlighetens søkelys, sant? Så jeg vil ikke si at det hadde noe, men de prøvde kanskje selv å formilde det med å si at det på en måte skjedde ved uheld, eller at barna hadde sykdommer, eller at de var svaklige fra før, at de hadde veneriske sykdommer for eksempel, kanskje syfilis og sånn, og det kan det jo også hende at de hadde. Men ja, nei, jeg tror ikke offentligheten så på deg som offerne. Nei, og det er vel litt fordi at nettopp var den type forbrytelse. Her var det jo ikke bare snakk om at man hadde brutt moralske og juridiske normer, men det var kvinner som altså hadde gjort det imot den oppgaven som de, enda mer på den tiden, men også i dag, i varetagelsen av små barn, at de virkelig hadde gått imot det helt grunnleggende moralske imperativ å ta vare på barna sine, så er det klart at fordømmelsen måtte bli kolossal, tenker jeg. Ja. Det er jo en litt parallell til også en type saker som er mye fokusert i våre dager om såkalt sånn shaken babies, altså hvor man har fått en vekst i antall saker hvor man mener å kunne påvise at små barn er blitt ristet, filleristing. Mm. Der aner jeg nok at kvinner av og til kan ha større, altså de blir anklaget med et større moralsk indignasjon, ja, i de sakene, nettopp på grunn av at de oppfattes å skulle beskytte barna i mye større grad enn mennene. Det går på en måte imot kvinnens natur å skulle gjøre noe sånn stygt mot et barn, ikke sant? Og det er jo også veldig opprørende å lese om pleiemødresaker, ja, og om altså, barnedrap i det hele tatt, da. Ja, ja. Spesielt når kvinner har gjort det. Det opplever jeg også. Vi ser jo en økning, eller akkurat spørsmålet om vold i nære relasjoner, så er jo det en kriminalitetstype som kvinner gjør ganske ofte, eller som kvinner siktes for mye oftere enn de fleste andre kriminalitetstyper. Og det kan jo både handle om at man kanskje lettere i dag er i stand til å gjenkjenne at kvinner begår vold mot egne barn, eller også mot partner da, i det tilfellet. Men det kan også, og det kan også bety at terskelen er på en måte lavere for å anmelde det enn når man ser litt røffe fedre, for eksempel. Mm. Altså, det er jo, så når vi ser økninger eller nedgang eller økning i kriminalstatistikken, så må vi også stille oss spørsmål om det er noen endringer i normer eller praksiser utenfor kriminaliteten som påvirker hva vi ser og er villige til å se. Dette er innenfor forskningen, det kjenner du kanskje, Mai-Len, så er jo dette kalt Lady Macbeth-modellen, altså dette med at kvinner blir, som du er inne på, Frode, ekstra, altså fremstilt som ekstra onde og som monstre, fordi de ikke bare forbryter seg mot den rettslige moralske loven, men også mot naturloven, da, hvor de er satt til å pleie og være omsorgsfigurer og nettopp ikke ikke ødelegge, da. Men det skulle man jo kanskje tro at var en for tidig oppfattelse, men er det forestillingen, den lever fortsatt, hadde jeg på å si, hva tenker du om det, Mai-Len? Jeg tenker jo at det at kriminalitetsbildet er så skjevt, altså kvinner utgjør 5% av fengselspopulasjonen, altså dette er en av de områdene i samfunnet som er desidert mest kjennet fortsatt. Og det preger selvfølgelig også hvordan vi reagerer på de få sakene som når søkelyset med kvinnelige tiltalte eller dømte. Altså, for det er også unntaket. Og da blir det mer sensasjonelt av det som må forklares. Så når menn begår voldskriminalitet, så tenker vi kanskje fortsatt lettere på det som en forlengelse av mannligheten. Noe de gjør som er et, ja, det er galt, men det er ikke et brudd med mannligheten. Mens når kvinner begår seksuallovbrudd og voldslovbrudd spesielt, så er det fortsatt i konflikt med hvordan vi tenker oss
kvinners, hvordan kvinner skal være. Da. Det tror jeg fortsatt, det fortsatt er noe som preger det. Og de veldig sånn sensasjonspregede dekningen av enkeltsaker hvor kvinner er tiltalt for alvorlig lovbrudd, og det underbygger det. Altså da, da blir det et veldig sterkt fokus på kvinnene. For eksempel i Orderud-saken, hvor du selvfølgelig var forsvarer, hvor de mannlige tiltalte fikk svært lite oppmerksomhet i offentligheten. Alt handlet om de to søstrene. Mm. Og også, jo, som du var inne på, Frode, kunne bli fremstilt som hjernen bak, for eksempel, ikke sant? Altså hvor denne, den som slår eller er voldelig, er ikke nødvendigvis, men det er den oppfinneren som på en eller annen måte har lagt en plan. Ja da, men akkurat den saken blir jo da litt vridd i forhold til at jeg var inne på at om kvinnen er en slags organisator eller pådriver, så er det i mange tilfeller lettere å få henne skjøvet ut på sidelinjen, fordi det strider litt mot den forutinntatte oppfatningen vi har. Mens akkurat i Orderud-saken så ble det jo nærmest snudd på hodet dit hen at det var kvinnene som hadde styrt alt sammen og fått andre til å ordne opp for seg. Det er jo viktig for meg å understreke at det er den fortellingen domstolene baserte seg på. Jeg mener jo at det for min del og min klient Veronica Ordre ikke dreier seg om en begått forbrytelse, men i medias omtale og fremstilling av saken, og i domstolenes fremstilling av saken, så var det jo kvinnene som ble plassert i hovedrollen. Og det som var interessant... Det som var interessant var akkurat den saken, var jo også at det fortsatt var kvinneligheten. Det var ikke det at det var brudd på kvinneligheten, men den måten å manipulere på ble på en måte framstilt som kvinnelige egenskaper. Altså det at de var gjerne manipulerte menn gjennom seksualitet og en moderrolle til å... Ja, jeg vil nok si at den måten historien ble fortalt på, både gjennom tiltalebeslutningen, men under rettssaken og senere i dommene, jo var og skjedde ved at man kunne spille på noen mytiske forestillinger om kvinners manipulative egenskaper og deres mulighet for å tvinne sine menn rundt lillefingeren, som man ofte sier, og at man brukte, hva skal vi si, de underliggende mytiske forestillingene og forutinntatte oppfatningene til å underbygge en tiltale og en dom. Ja, dette er jo interessant. Jeg tenker, Aina, hvis man kan snakke om en kvinnens storhetstid som forbryter, så må jo det ha vært under inkvisisjonen. Det var jo en tid hvor kvinnene skulle ikke gjøre mye annet enn bare være kvinne, før man kunne bli dømt og brent på bålet for trolldom og hekseri og diverse. Og jeg vet at du har vært litt opptatt av dette, men tror du det kan finnes en, for det Frode er inne på her, er jo på en eller annen måte noe som virker som en levn fra eller en rest av denne forestillingen om kvinnen som en som besitter, som Maylen var inne på, disse særlig kvinnelige egenskapene da. Dette har jo endret seg, men så er det der kanskje litt allikevel i den dag i dag. Hva tenker du om det? Nei, altså hvis du skal si noe om trolldomsprosessene, hvis det var det du tenkte på, så er det jo helt klart typisk kvinnelige egenskaper som på en måte blir brukt for å på en måte bevise at de er skyldige, eller for å anta det helt tatt at det er kvinner som driver med trolldom, og ikke like mange menn. Og det var jo for eksempel sånne forestillinger om kvinner som at kvinner var svake, de var lette å lede, og de hadde også et bestialsk begjær som gjorde at de lett lot seg forføre av djevelen og fikk barn med djevelen og innlot seg med han, hadde omgang med djevelen, så det var omgjengelse med djevelen. Og at det da var lett for djevelen å lokke og lure og få med på laget, og at det var praktisk også for djevelen, fordi at de gikk rundt og de var like bråkete som bjeffende hunder, står det i en av disse her demonologibøkene, at kvinner gikk rundt og sladret og pratet og på en måte førte djevelens ord videre og ut til andre, sprette ordet, og at det da sånn var praktiske hjelpere for djevelen, men at menn var da
vanskeligere å lukke og lure, for de var klokere enn kvinner, ikke sant? Og de var ikke så... Det er noe med denne kvinnenaturen som er veldig sånn lett påvirkelig og syndig, og ikke sant? Det er en sånn forestilling om kvinner som noe mindre, da. Mindre bra på alle måter enn det den mannlige naturen var, da. Men var på en måte mer moralsk opphevet enn det kvinner var. Så de forestillingene som lå til grunn, de førte nok til at de aller fleste land var da 80% kvinner som ble dømt for trolldom. Da. I den grad en rest av disse mytiske forestillingene om kvinnen eksisterer i rettsapparatet i dag, Frode, hvor bevisst tror du rettsapparatet selv er om dette? Ja, min tese er vel at rettsapparatet i alt for liten grad er bevisst hva som motiverer deres egne avgjørelser. Men det er jo en generell betraktning, altså at domstoler og dommere ikke i tilstrekkelig grad ransaker seg selv når de skal bedømme de fortellingene de blir forelagt, altså om de har en eller annen egen erfaring eller en eller annen holdning som kan påvirke hvordan de tolker det som blir servert i rettssalen. Og hvis man skal dra det videre i forhold til denne type forestillinger, så tror jeg vel at det er man veldig lite bevisst, og man tolker ikke inn dette i en slik kontekst. Man ser veldig konkret på hva det er man får seg forelagt, og så har man kanskje litt for stor tillit til sin egen nøytralitet, sin egen objektivitet, og at man anser seg frigjort fra både fordommer og andre forutinntatte holdninger. Det hadde nok vært fint om dommere i større grad ble testet ut på og ble bevisstgjort hva som kan motivere dem til å tolke en kontekst på en måte som det kanskje ikke alltid er tilstrekkelig grunnlag for. Det er jo også sånn at retten som en arena lett blir karikert på den måten at det er et svart-hvitt, det er et skyldig eller ikke skyldig spørsmål som skal avklares. Og som du beskrev i stad, så er det også fristende for forsvarere å spille på lag med forestillinger ellers i samfunnet for å prøve å vinne en sak. Så sånn sett så blir det jo et litt sånn et trykkammer da, hvor fordommer får en veldig sånn aktiv rolle da. Og hvis man da samtidig ikke problematiserer hvordan man lar seg måtte forføre av det, så, ja, så får man jo en situasjon hvor det blir veldig utslagsgivende. Da. Så hele kriminalitetsbildet og hele kjønn gjennom hele straffesakskjeden er jo uhyre skjevt. Og sånn sett så får rettens aktører hele tiden også bekreftet at kvinner og menn er forskjellige. Det er den samfunnsarenaen hvor det er tydeligst, er det tydeligste budskapet er at menn og kvinner er forskjellige. Ja. Mens på andre områder så er det mye større kjønnsbalanse omfangsmessig, men også i roller. Og her er det jo ganske interessant å se på den vitnepsykologiske forskningen, som jo bekrefter til de grader det du er inne på, nemlig at hvis man legger på følelser, man gråter litt, og man prøver å bevege retten i sin retning, så hjelper det ganske godt. Det er jo forskning på at den samme fortellingen, fortalt med og uten tårer, blir tolket veldig forskjellig. Og da sier det seg jo selv at for en kvinne å legge på litt tårer i retten, og knytte sin forklaring opp til denne type følelsesreaksjoner, vil lettere gå hjem, fordi man forventer lettere at en kvinne er følelsesmessig belastet i en vitneboks, enten man er der som tiltalt, eller som vitne, eller fornærmet. Så man har en del å spille på, da, på det registret, og man har forskning på at det å spille på det, det virker. Så derfor så er jo vi som advokater, er det nødvendig å være bevisst dette for å vite hva skal vi spille på? Mens jeg altså etterlyser kanskje tilstrekkelig bevissthet hos domstolene på at det er det vi gjør, eller det er det aktørene gjør, da. Ikke nødvendigvis bare advokatene, men også de tiltalte og vitnene som skjønner at det kan være lurt å legge litt ekstra følelsestrykk på det. Så
det som framgår inntil videre jo på en eller annen måte at det todelt, da, fordi på en side så kan man bruke det til sin egen fordel i den forstand at man kanskje, som du sier, Frode, at hvis man gråter litt og spiller på noen veldig sånn emosjonell tilstand, så kan det virke eller oppleves som troverdig, men samtidig så er det vel også finnes det hvertfall noen studier som peker på at kvinner er spesielt utsatt for negativ stereotypisering i retten, i den forstand at hun, hvis hun er, at hun skal leve opp til alle disse forestillingene om kvinner, å være en god mor, en god hustru, du skal liksom, også hvis ikke du er god, hvis ikke du lever opp til det, så kan du lettere på en eller annen måte framstå som skyldig i det du er tiltalt for, da. Ja da. Og det er jo ofte det man ser, igjen så kan jo på en måte ordresaken være et slags eksempel, altså man blir ansett lettere skyldig i drap hvis man har undertegnet falsk på en kjøpekontrakt. Og sånn kan det jo også være at hvis man har dratt hjemmefra og latt ungene være alene hjemme som kvinne, så blir det lettere trodd at du har gjort noe galt når du var hjemmefra. Altså hvis du på en måte blir belastet med et brudd på den forventede opptreden, selv om det ikke har noe med det du er anklaget for, så vil det ha en overføringsverdi på bedømmelsen av troverdighet i forhold til det som er det sentrale i saken. Så der kan jo kvinner, på samme måte som menn, rammes av en del sånne feilslutninger, da. Hvis man ser litt historisk på hvordan det har skjedd mye da på 100 år siden denne pleiemødresaken, 120 år er det vel, ja. Og man kan si noe om hvordan for eksempel utviklingen i hva slags type lovbrudd kvinner begås eller blir funnet skyldig. Hvordan kan det avspeile på en eller annen måte den utviklingen vi har gjennomgått da, i disse mange årene? Jeg vet ikke, Aina eller Mai-Len, om dere kunne tenke dere å si noe fra deres ulike perspektiver. Hvordan, du var jo inne på det tidligere, Mai-Len, altså hvordan dette med at vi må se hvordan normer og oppfatninger i samfunnet på en eller annen måte kan avspeile det vi ser i kriminalstatistikken. Da. Ja, for det er jo også sånn at helt andre handlinger, eller en del andre handlinger var kriminalisert for 120 år siden enn de er i dag. På 1800-tallet, hvor kvinner mye oftere ble dømt for spedbarnsdrap for eget barn, på grunn av, og blant annet på grunn av adgang til prevensjon og abort. Det er selvfølgelig et lovbrudd som ikke er like vanlig i dag som det var på 1800-tallet. Det er snakk om prostitusjon, som er blitt avkriminalisert, og i en tid hvor ganske mange spørsmål som i dag regner som private, da, knyttet til seksualitet og samboerskap, er i dag avkriminalisert. Og det har jo også endret sånn at kvinner, når kvinner i dag begår færre lovbrudd enn menn, så handler det også om at sånne type handlinger som menn oftere enn kvinner gjør, er kriminaliserte. Så det er jo også en utvikling de siste 120 år siden, altså at handlinger som pleide å bli regnet som problematiske, handlinger som kvinner gjorde, har også blitt avkriminalisert. Men det er klart at kvinners rolle i samfunnet og muligheter i samfunnet har endret seg dramatisk i løpet av de 120 årene, men da forbausende da stor konsistens de siste 10 årene, hva angår kriminalitetsbildet. Jeg har vel også registrert, jeg vet ikke om det historisk bekreftes, men i de 30 årene jeg har vært advokat og har hatt drapssaker, så er det vel en overvekt av drapssaker med kvinnelige tiltalte som har dreid seg om at de har tatt livet av sine ektemenn eller tidligere partnere. Altså en utvikling hvor de for så vidt har en offerrolle, da, for de har vært utsatt for mishandling og forferdeligheter, og så har det endt med drap. Men disse situasjonene endte kanskje ikke med drap for 100 år siden. Det vet jeg ikke noe om, men jeg synes i hvert fall det er en betraktning, da, at de blir gjerningsmenn, men er i utgangspunktet offre. Og det har vært, tror jeg, også statistisk i dag, at kvinner som begår drap, det er enda oftere
partnerdrap enn det er andre former for drap. Mm. Det er jo veldig få drapsaker med kvinnelige tiltalte, bare 2-3 i året. Mm. Og det er klart at de som menn ofte dreper folk de står nær, og særlig ofte partnere, ja. Nå dreper jo menn partnerne sine veldig mye også, men ikke veldig mye, men stor andel av dem, av disse drapene er det. Partner og ekspartnere, men at det har funnet sted i andre situasjoner. Da. Så det er veldig viktig å koble akkurat drap til kunnskap om vold i nære relasjoner, og forstå hvordan det henger sammen med dynamikken i ekteskapet og makten mellom, mellom partnerne. Da. Mm-hmm. Absolutt. En liten interessant historisk element på det, og det er jo at kvinner som drepte sine partnere ble jo lettere frifunnet på grunn av nødverget. Alf Norhus, historien om den brennende sengen, dette medførte jo prosessuelle endringer i Norge, fordi at juryen frifant og frifant gang på gang, og til slutt så måtte man endre prosessordningen, slik at når saken skulle komme opp på nytt, juryens frifinnelse var tilsidesatt, så måtte den komme opp med fagdommere, altså i en meddomsrett, for man kunne ikke ha disse juryene som hele tiden frifant kvinner på grunn av nødrett. Mm. Så det er jo et element, en beskrivelse av at sympatien med kvinner som drepte sine voldelige menn, den var så stor at man måtte gå til en lovendring for å få slutt på dette. Mm. Det er også flere saker i nyere tid hvor jurydommer har blitt tilsidesatt på dommer mot kvinnelige utøvere. Mm. Søndre Land-saken er jo et veldig interessant eksempel hvor en kvinne ble framstilt som, altså den fra 2006, ble framstilt som den som manipulerte og som selv var del av et sånt veldig kraftig marginalisert og, miljø med mye rus. Hvor juryen så ble tilsidesatt. Fordi de ville dømme sterkere, strengere, altså en ekstra drapssak, enn det fagdommerne ville. Ja. Der var det jo da i motsatt retning, motsatt, så der var det et utslag av det vi var inne på tidligere, nemlig at kvinnen ble oppfattet å ha gjort noe som var så til de grader imot det hun var satt til å forvalte her i livet. Ja. Så da var det den tendensen som man så. Mm. Og hun ble framstilt veldig som et monster, som dominerte svært marginaliserte menn for å skaffe trygdepengene deres. Mm. Og så endte de da flere dødsfall da, etter drap. Mm. Ja, og apropos når du sier skaffe penger, så er det jo da altså dette med kvinner som framstår sterke, eller man kan jo også være skeptisk til ambisiøse. Eller dette er også en herskende mytologisk fortelling, da, eller forestilling som vi ofte kan vekke mistanke, altså dette med å framstå sterk. Men du nevnte tidligere, Maj-Len, at kvinnen, det kunne jeg ikke tenke meg å høre litt mer om, for det var jeg ikke klar over, men altså at kvinnen, nå antydet jeg i min introduksjon at kvinnen kanskje begår en litt annen type drap, i den forstand at de er mer planlagt og listige. Jeg har jobbet litt med den såkalte syvbarnsmoren fra Kristiansand, som jo forgiftet mennene sine. Det finnes noen forskning som peker på at det er ekstra på en eller annen måte, det blir vi ekstra redd for, og det er ekstra skremmende, fordi det er på en eller annen måte virkelig omsorgsrollen og forbryterrollen som fusjonerer da, inn i det at du gir deg, du later som du gir dem næring, altså mat, drikke, og så er det egentlig gift. Men du nevnte inn på tidligere, Maj-Len, dette med at det er kvinner også kan begå disse voldelige drap, eller altså begår vold da, mer enn jeg kanskje selv var klar over. Kan du ikke fortelle litt mer om det? Ja, kvinner er jo lite til stede i voldsstatistikken, altså som utøvere, altså for siktede og dømte. Men den voldstypen der de er mest til stede, er i vold i nære relasjoner, i mishandlingssituasjoner. Og det behøver ikke å handle om at kvinner begår mer mishandling i familien nå enn før. Det kan handle om at vi lettere ser det. Det handler om politisk bevissthet rundt det, og et sterkere vern av barnet. Altså, vi har et mye sterkere fokus på å verne familien, mens man tradisjonelt har sett familien som en privat arena, og kvinnen som forvalteren av det. Så det betyr ikke at det går mye. Jeg tror jo kvinner
over tid og i mange situasjoner begår voldelige handlinger som ikke blir anerkjent som det, og at de ikke ses på som like farlige når de gjør det, sånn at folk blir ikke like opptatt av, det kan være at offre og andre ikke er like opptatt av å anmelde tilfellet, fordi man kan tenke at den volden som menn gjør er farligere, og derfor må komme i offentlighetens søkelys. Det kan være mye, mange forskjellige prosesser som er involvert i å skape den skjevheten. Men det er da en del kvinner som tiltales og dømmes for vold i nære relasjoner. Og da tenker jeg å spørre deg, Aina, som i forhold til dette med nære relasjoner og omsorgsrollen, da har vi jo snakket om dette med hvordan kvinnen blir oppfattet eller årsaker til at hun kan begå vold mot sin partner, men det har jo også vært noen nyere saker som handler om hvordan om kvinnen som begår overgrep mot barn, og det er jo en ekstremt kontroversiell og sensasjonell ting når det kommer opp i mediene. Har du lyst til å si noe om jeg vet du har hatt et forhold til alt, det vil si Aldal-saken, det hørtes feil ut, var ikke det? Nei, jeg har bare følt den litt. Nei, altså det føles på en måte mer opprørende fremdeles at kvinner skal gjøre sånne handlinger eller legge til rette for sånne handlinger som for eksempel overgrep mot sine egne barn da. Enn om det var faren eller en mann som stod for det alene. Men jeg tenker litt på, jeg synes det er litt vanskelig å si så mye om den saken, så jeg ikke kjenner mer til den som en sånn interessert avisleser. Men jeg tenker litt på dette her med at det at man på en måte nå i større grad kan tiltale kvinner da, for at de begår vold mot barna sine for eksempel, så er det noe med at den terskelen for hva som er vold har flyttet seg. Altså før så kunne du slå ungene dine, du skulle på en måte gi deg ris, og du skulle... Jeg tenker at det var kanskje en del ting som ikke ble sett på som vold før, men som oss nå mener at det er det, også i de nære relasjonene da. Altså hustukten og sånne ting, at det var ikke ting som på en måte kom opp i samme grad før, men det er kanskje veldig alvorlige voldshandlinger da, det snakker om. Nei, det er begge deler, og det som er interessant når terskelen senker seg for hva som inkluderes, så er det også veldig logisk at det kommer flere kvinner inn i statistikken, for i nesten alle lovbruddskategorier så er andelen kvinner i de milde lovbruddene mye høyere enn i de grove tilfellene. Mm. Altså i voldsstatistikken, i økonomisk kriminalitet. Maskeriene. Alle sammen. Så da er det de grove tilfellene, så er det en mye større overvekt av menn da. Sånn. Ja. Så tenker jeg litt på dette med barnets stilling også, ikke sant? Altså, i pleiemødresaker så var det jo, disse her barna ble satt vekk til private pleiere, for det at mødrene ikke kunne ta seg av deg selv, eller ikke ville innrømme at du hadde fått et barn utenfor ekteskap, eller var gatepike, altså var prostituert for eksempel, og betalte da for å få satt vekk dette her barnet da, liksom i skjul, og ikke gjennom fattigvesenet, der det var litt mer sånn i offentlige registre og sånn. Men disse her pleiebarna, altså måten de ble behandlet på, både gjennom offentlige bortsettelser og private bortsettelser, så vet man nå at de ble jo ikke behandlet spesielt bra av pleieforeldre. Det var mye større dødelighet blant barn som var bortsatt, spesielt hvis de var bortsatt privat. Og de fikk ofte veldig dårlig mat, og de som ble satt vekk gjennom fattigvesene for å arbeide på, eller for å, til gode bønder på landet, som man sa, de var jo gratis arbeidskraft. Og jeg tenker på det vernet som vi har i dag av barn i fosterheimer, når de skal bli adoptert vekk og sånt, det er jo veldig mye større enn før. Og det er ikke tillatt å behandle barn på den måten man gjorde før, og som man så mellom fingrene med, eller ikke engang så. Så jeg tenker at det er noe som har skjedd der også med barnets stilling som er veldig viktig i disse her sakene. Mm. Når dere ble invitert til å være med på denne samtalen som skulle handle om kvinnelige forbrytere, hva er det på en eller annen måte, hva er det første dere tenker da? Altså, tenker dere at dette er et viktig tema vi må snakke mer om, eller tenker dere at det er en sånn kvinnelige, mannlige forbrytere er jo på en eller annen måte... er det ikke et generelt spørsmål, det er et sakspesifikt spørsmål. Ja, hvis jeg skal begynne, så tenker jeg vel at det er interessant som et generelt spørsmål, men at vi vel har vært innom her at det kan være både fordeler og ulemper ved å være kvinne. Hvis man først har gjort noe galt, så
kommer det litt an på hva man har gjort for noe galt. Og hvis man har begått en typisk mannlig forbrytelse, eller er tiltalt for den, så vil man kunne komme bedre ut av det som kvinne, fordi man da blir lettere utdefinert. Det er ikke sannsynlig, en dame ville jo aldri gjort dette. Mens hvis man da typisk anklages for å ha mishandlet sitt eget barn, eller for ikke å ha tatt vare på det på riktig vis, som et eksempel, så vil man kanskje bli mer belastet som kvinne. Men generelt så gjelder det, etter min oppfatning og fra mitt ståsted, da, at du har mer å spille på som kvinne, du kan bruke flere virkemidler, og du har større mulighet for å få gjennomslag ved bruk av virkemidler som egentlig ligger litt i randsonen for det man burde legge vekt på som dommer. Et oppfølgingsspørsmål da, Frode. Du nevnte også tidligere at terskelen er høyere for å bli kanskje mistrodd. Betyr det at det er kanskje tiltaler som burde bli tatt ut, men som ikke blir tatt ut mot kvinner? Ja, det tror jeg helt sikkert. Og jeg tror også terskelen for å bli dømt er høyere. Jeg tror det grunnleggende tvilsprinsippet, altså at enhver rimelig tvil skal komme deg til gode i straffesakene, at det blir håndhevet med større intensitet og alvor når det er kvinner på tiltalebenken, som et overall synspunkt, med noen unntak da for type saker, men at nettopp bare statistikken, det er få kvinner som begår kriminalitet, det har vi jo nå fått høre, og det er helt sant. Det betyr jo at du er mer skeptisk da. Er det virkelig sånn at denne dama har gjort dette? Nei, jeg kan jo ikke tro det. Hun ser jo så søt og snill ut. Så det er enkle prosesser i enkle mennesker som fører til at det er lettere å være kvinne i domstolen. Jeg tenker jo at menn og kvinner er jo like hverandre enn vi pleide å tro før, og det er liten grunn til å tro at ikke også det påvirker kriminaliteten, altså at kvinner og menn nok forholder seg til omverdenen og reflekterer om egne muligheter på ganske lik måte som menn. Men så handler det også om da ulike mulighetsstrukturer som gjør at kanskje menn kanaliserer sine ønsker inn mot kriminalitet, eller kvinner mot andre ting. Det vet vi for eksempel blant russ, historisk blant rusmisbrukere, at menn har begått kriminalitet for å finansiere forbruket, mens mange kvinner har solgt sex, for eksempel. Også, men at de grunnleggende har mange av de samme behovene og problemene, og så er det noen ulike muligheter i samfunnet for å håndtere det. Og så tror jeg at kvinner begår mer kriminalitet enn det vi anerkjenner. At vi strekker oss lengre for å unnskylde det de gjør, for å vende oss bort og se en annen vei. For vi tenker grunnleggende på dem som mindre farlige, men også mindre viktige i samfunnet. Mindre viktige, det var nesten litt trist å skulle stoppe på det. Men jeg tror vi setter en strek for denne samtalen her. Det var veldig interessant å snakke med dere. Så tusen takk for at dere ville komme og drøfte dette temaet med oss. Takk for oss her på Nasjonalbiblioteket.